think we need to sell those stocks immediately, yes. Rebecca jobber i Riis Christoffersen Holding sammen med sin far, som hun så lite til i barndommen, da hun ble passet på av sin thailandske au pair, Joy. Altså, Joy, hun alt som en mål for meg, lett og slett. Ja, hun alt et stolt forbilde. Stol og stol. Ja, stol og stol. Venstre. Venstre. Men nå har dere vært bort på hjørnet. Skal dere komme til høyre? Rebecca har vært single siden hun avsluttet studiene, og har derfor bestemt seg for å prøve nettdating, noe Stein er svært positiv til. Jeg håper jo virkelig at Rebecca finner seg en jordnær type, en skipsmegler for eksempel. Jeg er jo litt opptatt av at mine gener går videre. Og på siden er med barn som har aksjer. Det er ikke det minste å ha dem hvis ikke de gir avkastning. Rebecca har avtalt å møte daten sin på en asiatisk fusion-restaurant midt i sentrum. Rebecca. Hei. Hei, Ruben Borre. Hei, Lube Balla. Ruben Borre. Lube Balla. Åh, det er godt med bobler i magen. Ja. Du, kan jeg bare spørre, hvor er det du kommer fra? Åh, jeg kommer fra Holmenkollen. Ja, men sånn egentlig? Åh, nei, jeg kommer ikke. Altså, jeg er ikke født der, eller? Nei. Ikke født der. Nei. Ja. Nei, jeg kommer fra Smestad. Takk. Dette er ikke ordentlig timet, ikke sant? Nei, vet du hva? Jeg skal fikse for deg. Du bare sitter helt i ro, jeg fikser. Ja. Dobre, min dvatskuzna. Vakra flika. Rebecca, det er jo meg! Håvard! Håvard Stolt-Nilsen, fra Smestadtoppen barnehage. Hvorfor snakker du så lat? We moved away, no? Det frogner, eh? Mine foreldre pusset jo opp hos i... Ganske var det... 15 år! Det var kun meg og en polsk snekker. En snekker? Ja, snekker. Every day, 15 years. Dobre. Dobla. Det er eikeparket. Det er mye bra. Det ser godt. Det er quality. Ja vel, ja. Men jeg bor litt slark, you know? Slark? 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 Ja, slark. I fix. Ja. Det er bra. Nye problemer. Jeg finish Monday. Ja. Ok, Wednesday. I promise.